Ærede landsmøte, jeg stolt at vi har et sikkerhetsnett i Norge som fanger opp de som faller utenfor. Men der partiene på venstresiden har laget et sikkerhetsnett som som et garn som fanger deg og som du ikke kommer ut av, ønsker Fremskrittspartiet at du skal ha et sikkerhetsnett som som en trampoline, som hjelper deg når du faller, men så skal hjelpe deg opp til å kunne stå på egne ben igjen. Men skal vi beholde dette sikkerhetsnettet og velferdssamfunnet, da er vi avhengig av at det ikke misbrukes. Det er Arbeiderpartiet, deres kampanjeorganisasjon LO og de andre politiske partiene ønsker en ukontrollert innvandring til Norge, har Fremskrittspartiet strammet inn. Fremskrittspartiet har lenge kjempet for at norske velferdsytelser skal gå til norske statsborgere og andre som bor og arbeider i Norge. Vi ser at venstresiden gjennom mange år har sittet stille i båten og sett på en stor eksport av norske velferdsytelser. Vi har også sett at det er noen som duller med EU og ikke tar grep, og da blir jeg glad og stolt når Siv i dag offentliggjorde at nå skal barnetrygd og kontantstøtte reduseres hvis du tar med deg ytelsene til andre land. Men ærede landsmøte, Arbeiderpartiet er glad i arbeiderklassen. Det er bare så utrolig synd at ikke de liker menneskene som utgjør den. Den norske arbeideren er de som bygget landet vårt, og de fortjener da en verdig alderdom, og ikke minst fortjener de sin pensjon som de har innbetalt gjennom et langt liv. Jeg skal ikke stå her i dag og beskylde venstresiden for å stjele sukkertøy fra barn, men gjennom pensjonsreformen som alle de andre partiene i sin tid vedtok, så tok de da og stjal av pensjonene som folk hadde innbetalt gjennom et langt liv. Fremskrittspartiet har ikke fått ryddet opp i alt, men er da stolt at vi har sørget for at gifte og samboende pensjonister får 8000 mer i året, enslige minstepensjonister får 8000 mer i året, og nå sier vi i dag toppet det hele med å komme med over 800 millioner kroner i skattelette til landets pensjonister, blir jeg stolt og glad, for dette har pensjonistene fortjent. Men ærede landsmøte, det er mye fokus på ulikheter i Norge, men det som skaper mest ulikheter, det er venstresidens naive innvandringspolitikk, massive skatte- og avgiftsøkninger, og ikke minst deres kutt i pensjoner. Derfor, kjære Jonas Gahr Støre, hvis du lurer på hva som skaper ulikheter, hvis du lurer på hva som skaper fattigdom, hvis du lurer på hva som skaper utenforskap, hvis du lurer på hva som skaper motsetninger i samfunnet, se deg selv i speilet. Tusen takk.